Jo, jeg er vi klare til å starte? Skal vi gå gjennom arbeidskrav i dag? Jeg skal òg gi individuelle kommentarer. Skal gå gjennom hver enkelt besvarelse. Det er jo ikke så mange i år som det var i fjor, så det skal gå greit. Jeg så på oversikten så var det ca. 20 av de 26 som var oppmeldt. Så har levert 1920. Ja. Så de fleste har gjort det. Så. Der, ja. Ja, vi har jo ikke mer enn dette i dag. Torsdag. Og så har vi neste uke. Jeg tror tirsdag blir ren videoforelesning. Tirsdag om ei uke. Da er jeg ikke her. Og da har vi bare én igjen, tror jeg, før siste dagen før eksamen. Da må vi bare repetere litt og ta de viktigste tingene. Så vi nærmer oss slutten nå. Absolutt. Men i dag, altså arbeidskravet. Vi gikk gjennom dette sist. Forgreininger, forks. Så må vi se på altcoins. Altså hele krypto-universitetet. Universet. Vi skal se på igjen se på hvordan verdsetting av kryptovaluta. Det her med market cap, altså capitalization. Vi skal se på noe som heter ICO. Initial Coin Offering og noen andre finansieringsmetoder som er så vidt avledet og så overtatt litt av det der. Ja, vi ser hvor langt vi kommer da. Det ikke sikkert vi kommer gjennom alt i dag heller. Men først arbeidskravet. Så da var eksamen så på vi i fjor. Så gir dere en pekepinn på hva dere kan forvente dere i årets eksamen. Det blir noe lignende. Først, hva var den store innovasjonen i bitcoin? Forslag? Yes, overføring av verdi uten bruk av tredjepart. Jeg tror det er så enkelt som det. Det er det viktigste. Og klart, bitcoin kom jo med flere ting, men det er det absolutt viktigste. Fjerning av mellomledd, fjerning av tredjepart. Ja. Og med tanke på eksamen, det er viktig at ikke skriv mer enn nødvendig, fordi jeg vil ikke lese mer enn jeg må. Nei, det er viktig å prøve å konsentrere om det viktigste, hvis de kan. Og slik så svaret på det spørsmålet der, det er akkurat som du, Ingvild, sa. Gjerne i mellomledd. Trenger ikke skrive om alt bitcoin kommer med, fordi her er jeg ute etter den store innovasjonen. Det kan jeg jo godt gjøre. Men det, altså, jeg vil ikke trekke ny, sant? Om de skriver mye, men de trenger ikke skrive mye. Jeg vil gi like mye rett på én setning som det der, så jeg vil gi på en halve side om egentlig så burde jeg jo gi mer da, men det er jo et litt åpent spørsmål det da. Ikke at det er sant. Men det er jo et krav til meg også da, at jeg er litt presis i spørsmålstillingen. Ja, altså for all del. Jeg hadde kommet til å gjøre det selv også, men jeg vil si det er bra om de kan konsentrere svaret om, for jeg spør jo etter den store innovasjonen, sant? For det er flere ting, det er mange ting du kan si om bitcoin, men hvis du skal trekke frem den viktigste tingen, så er det helt klart den der. Så for all del. Skal ikke trekke lange svar. Med mindre svaret er voldsomt ulnere, altså, du må jo ikke ha sagt
Det der må jo komme inn i svaret på en eller annen måte. Og så er det også viktig at de viser hva, at de skjønner hva er det viktigste. Hvis de bare ramser opp mange ting uten å vektlegge hva var den viktigste, så vil jo da trekke litt. Det neste spørsmålet er hva skjer hvis en bruker sender to transaksjoner så begge refererer til samme innbetaling, altså til samme input, på sett og vis en slags forsøk på dobbeltbruk? Hva vil da skje? Det har jeg sikkert svar på òg. Skjønner ikke. Nei. Men du kan jo ta denne her vetle fraksjonen av bitcoin som du har på Dropit-lommeboka di. Så kan du, i hvert fall i teorien, sende den til la oss si at du skal betale Benedicte for et eller annet. Så kan du ta den, sende den til Benedicte, og så kan du samtidig ta den samme og sende den tilbake til deg selv. Det går an i bitcoin. Du kan ha to. Ja, det kan du. Altså, da måtte du måtte ha gjort dette på en slik programmeringsmåte, sant? Jeg tror ikke du får gjort det innenfor lommeboka. Det går vel ikke. Så dette er jo snakk om programmering og forsøk på å lure systemet. Ja, det er jo det. Det er det. Men poenget er at begge de to transaksjonene er gyldige. Sett ifra nettverket sin side, altså alle brukerne, så sier jo ikke de at her er en som er rett og en som er feil. Så hvordan skal de klare å bestemme det? Det er jo det at det er bare en av de som kan komme inn i den endelige blokken. Men begge to vil jo bli sirkulert sendt rundt på nettet. Begge to vil være gyldige etter de kravene som blir satt i transaksjoner. Så alle fullnoder vil jo se på, ok, referere til en tidligere input du kontrollerer, ja, stemmer. Du bruker ikke mer enn det du har. Altså utdelen er ikke større enn inndelen. Ja, ikke enkelt sjekke. Ok, send den videre. Helt til den kommer fram til en graver, miner. Hvis den graveren får inn de to transaksjonene, så er det jo greit. Han eller hun må jo bare velge den ene. Men la oss si at det er to ulike minere og gravere. Den ene han velger en av transaksjonene, og den andre han velger den andre. Så begge to er gyldige. Men da er det spørsmål hvem finner da svaret først. For bare en av dem kan til slutt komme på blokket og bli lagret. Det er poenget her. Altså, til slutt er det bare den ene som vil bli inkludert. Og når den ene da er godkjent i en blokk, så vil jo den andre bli ugyldig. For han refererer da til en verdi, så alt er brukt. Da er ikke han gyldig lenger. Da blir han bare forkastet. Og så er det spørsmål. Hvis den ene transaksjonen her var betaling for i vare, hva må leverandøren passe på? Det handler jo om hvornår kan du være sikker på at det som står på blokkida, bitcoin-blokkida, ikke er mulig å forandre. Det er det som de egentlig spør om her. Det kommer jo an på hvor stor verdi. Hvis det var en kaffekopp, så hadde du ikke brytt deg med. Men la oss si at det var noe som var verdt mer enn noen hundre, kanskje noen tusen kroner. Da måtte leverandøren passe på en viktig ting her. Skal leverandøren sende varer med en gang han ser at transaksjonen er kommet inn i blokk? Må vente. Hvor lenge?
Seks nye blokker. Fem-seks nye blokker. Ja. Nei. Husk det andre eksempelet vi hadde. Mulig at det er et av spørsmålene òg. Det hender jo at to mainere finner en blokk på så å si samme tid. Det kunne jo ha vært den ene transaksjonen da, som var i en av de blokkene. Da får du to blokker. Du får egentlig forgreining. To blokker som begge har samme foreldreblokk. Så går du ut på samme blokk. Bare en av de blokkene kan til slutt være gyldige. Da blir han oppløst på en måte. Jeg går tilbake til det her mellomlagret. Og da kan i mellomtiden den som sender bitcoin på en måte tilbakekalle det. Det gjør at du har sendt varer og du har ikke fått betalt. Da kan du risikere. Hvis ikke du venter fem-seks blokker, da er du helt trygg på at det ikke er mulig å gjøre om. Så svaret er nok er det som Bendik sa. Fem-seks nye blokker, da er du sikker. Nei, altså i blokkjeda er det jo ikke uendelig, men det er jo mange tusen blokker i Bitcoin-blokkjeda. Det vokser jo hele tiden. Da. Stadig nye blokker. Ja, altså det er seks nye blokker. Fem til seks nye blokker. Dette er jo, tenk på dette som en slags sediment har de vært borti. Tenk deg en sjøbunn. Der det legger seg lag på lag over lang tid. Til djupere ting begravd, til vanskeligere er det å grave opp igjen. Litt det samme med bitcoin-blokker. Og til flere blokker du får oppå, eller etter alt etter hvordan du visualiserer det, til vanskeligere blir det å gjøre forandringer tilbake i tid. Fordi den som da vil gjøre en forandring tilbake i tid, den må jo rekna ut på nytt denne her hash-verdien. Så da har en viss vanskelig grad. I tillegg da til å rekna ut da på nytt for gamle blokker, så må han eller hun holde tritt med de nye blokkene som hele tiden kommer. Egentlig så deltaker du i to kappløp på samme tid. Det er nesten umulig. Da må du ha enormt stor rekkekraft for å klare det. Da får man mer enn halvparten av rekkekraften for å kunne klare noe slikt. Da var det spørsmålet, ja. Hva skjer da hvis de finner, hvis to stykker finner en blokk på omtrent samme tid? Hvordan vi nett gikk gjennom nå. Det er litt det samme som to transaksjoner som begge viser til samme input. Det er ikke helt det samme, men det fungerer litt på samme måte. Fordi begge blokkene oppfyller kravet. Og kan være gyldige. Men begge to kan ikke være gyldige. Bare en av dem kan til slutt være gyldig. Og hvordan finner vi ut hvorfor en av de to blokkene som er gyldige? Det er jo ved å fortsette denne her kappløpet og runddansen. Bitcoin får da to blokker. Mineren må bestemme seg, skal vi bygge videre på blokk A eller B? Det er egentlig hipp som happ. Det er ikke noen som er rett eller feil her i utgangspunktet. Noen vil bygge videre på blokk A, andre vil bygge på blokk B. Og spørsmålet er da, på hvilken grein blir neste? Hvem finner da neste blokk først? Hvis den blir funnet på en forlenging av blokk A, så vil blokk B bli ugyldig. For da er den kortere. Husk at det er alltid den lengste kjeden som er den rette i bitcoin.
det gjelder andre blokker òg. Alltid den lengste. Og med lengste så forstår vi den som har samla sitt mest reknekraft bak seg. Blokk B blir da på en kortere grein og må oppløses. Alle de transaksjonene som er i blokk B, blir på en måte sluppet fri igjen tilbake i lageret. Venter på å få plass i ny blokk. Så det er den første blokka etter en slik forgreining som da vil avgjøre hvorfor en grein blir den rette. Det kan jo tenkes at òg i neste omgang finner to gravere omtrent på samme tid. Altså at du får to blokker på hver grein. Men sannsynligheten den minker kraftig for hver ny blokk. Da blir det omtrent som lotto. Det er små Statistisk sett er det lite sannsynlig at du finner to. At du finner en ny blokk på samme tid, det skjer av og til. To nye blokker eller på samme tid skjer nesten aldri. Og tre er vel nesten umulig. Det er så liten sannsynlighet at det kan vi se vekk fra. Hvordan blir gebyr regna ut i en bitcoin-transaksjon? Hva gjør vi betaler for i bitcoin, når vi sender bitcoin til noen? Hva gjør vi egentlig betaler for? Er det mengden bitcoin? Ja, vi betaler graveraden, men vi betaler jo egentlig for plass, da. Disk, altså. Diskplass eller ja, lagringsplass. Det er det vi egentlig betaler for. Og derfor er gebyr i bitcoin det er avhengig av størrelsen på transaksjonen. For det blir oppgitt i antall satoshi per byte. Så har vi en transaksjon som er mange bytes, så vil den være dyrere enn en transaksjon med færre bytes. Uavhengig av summen som blir overført. Hvor godt overfører 1 million i bitcoin eller norske kroner? For det kan likevel være trenger ikke være høyt gebyr. Så det er ikke avhengig av summen som blir overført, men størrelsen i byte. Det var den første bitcoin- og bitcoin-transaksjonen. Og så er det jo Ja, vi har jo òg lært at det er ikke et fast gebyr. Vi står egentlig fritt i å oppgi sette gebyr sjøle. Vi kan sette den til null. Det er ikke alle lommebøker som lar deg gjøre det, men du kan egentlig sette det gebyr du vil. Og hvis du setter et lavt gebyr, så kan det ta lengre tid før transaksjonen blir plukka opp. Setter du et høyt gebyr, så blir transaksjonen plukka opp ganske fort. Spørsmål to handler om konsensus og maktfordeling. Ting vi har brukt en del tid på. Makt til de viktigste gruppene i bitcoin-systemet. Det er disse tre gruppen fullklient, gravere og utviklere. Her er jo maktfordelingsprinsippet sentralt. Tredeling av makt. Men vi må òg her forklare hva type makt hvordan makt har de enkelte gruppene. Hvordan makt har fullklient De som da kjører bitcoin-programvaren. Hva er det de kan true med? Ja, de kan bestemme hvilken versjon av programvaren de vil kjøre.
Hvis de er uenige i en ny endring som er kommet i programvaren, så kan de la være å laste den i. Ingen kan tvinges til å oppgradere i dette systemet. Du står helt fritt til å velge på programvareversjonen du kjører. Og dermed har du ganske mye makt i å Du kan stoppe endringer du ikke er enig i, hvis bare med å la være å laste den i. Hvis mange nok gjør det, så blir det egentlig en effektiv stopper for endringer som da kan være omstridte. Hvordan makt har graverne da? Det er jo de som egentlig sørger for sikkerheten i systemet, da. Så de har jo makt slik sett. Hvis de skulle la være å gjøre jobben, så vil jo sikkerheten i bitcoin kunne bli drastisk svekka. Men en annen ting som vi kanskje ikke har snakket så mye om, er at det ligger òg en avstemningsmekanisme i bitcoin. Så gjelder det da forslag til nye endringer i bitcoin. Der er det en metode der graverne kan signalisere om de støtter den eller ikke. Den er viktig. Den har vi ikke vært inne på. Dette gjør de med å skrive inn en kode i bitcoin-blokk, nye blokker. Da kan alle se hvor mange er det som støtter forslaget om en endring. For den avhenger òg med graverne. Men makta de har utenom det. La oss si at det er to versjoner av bitcoin. La oss si at du får inn det som heter en hard fork, en forgreining. Så kan jo graverne velge hvilken versjon vil de støtte med regnekraften sin. Og hvis alle da flytter over på den ene sida, så vil jo den andre versjonen, andre varianten, blir liggende helt åpen for angrep. Uten støtte for graverne, så blir det et lite sikkert system. Så graverne har makt med at de kan signalisere støtte for endringer. Det er det ene. To, de kan flytte ressursene sine fra en versjon til en annen versjon, og dermed styrke eller svekke de aktuelle alternativene. Utviklerne vedlikeholder programvaren, men de kommer jo òg med nye forslag, og de innarbeider nye forslag. Deres makt ligger jo i at det er de som på sett og vis har kontroll med programvaren. Det er ikke en eller noen spesielt som har kontroll, men det er jo samla sett, da. Alle som deltar i utviklingen. De som har myndighet til å trykke på den tasten der du rett og slett endrer programvaren, det er bare 2 til 3 personer. De som heter Bitcoin Core. Det er da de som jobber med bitcoin på heltid. Det er bare 2-3 personer. Men de kan heller ikke gjøre ting som ikke fellesskapet av utviklere er enige i. Oppsummert. Fullklienten kan velge programvareversjonen. Graverne, de sikrer systemet, og de kan velge hvordan de vil bruke ressursene sine. Utviklerne, de har makt i og med at de vedlikeholder og oppdaterer programvaren. De kan jo nekte å La oss si at de får press fra graverne om å gjøre et eller annet med programvaren. Kan de jo gjøre det, eller ikke gjøre det. Denne her da, det har gått 5 minutter siden siste blokk i bitcoin-kjeden var funnet. Og hvor lang tid er det da sannsynlig at det går før neste blokk blir funnet?
For vi vet at i gjennomsnitt så tar det 10 minutter. Det varierer mye, sant? I snitt 10 minutter. Det er slik programvaren er satt opp. Og så skal jeg regne ut gjennomsnittstiden med de 6 siste blokkene. Dette gjorde vi jo òg, tror jeg, i en øving tidligere. Vi trenger ikke noe tid på det, men Ja. Eller så må du du må gå inn, og så må du da, hvis jeg bare skriver ta de 6 siste blokkene, gå inn på bestemt tjeneste, tradeblock.com. Ja. Nei. Men da er det viktig at de men da må de vise i regnestykket at det har gått så og så lang tid mellom hver blokk de 6 siste, og ut ifra det. Og så regner de ut i gjennomsnitt, og så finner de ut er det mer eller mindre enn 10 minutter. Og hvis det er mer enn 10 minutter, så skal vanskegraden settes ned. Og hvis det er mindre enn 10 minutter, så er det oppgaven for lett. Da må vi vri bryteren ut. Ja. Nei, de må finne nye tall, fordi de blokkene er jo gamle. Når de kommer til den 27., så vil det være helt andre tall. Så om ikke Nei, ikke bruke de gamle tallene. Helst ikke det, nei. Men de skjønner prinsippet, det er jo det viktigste. Ja. Og så var det dette her med forgreininger og forks. Her er det en gruppe som ønsker å redusere den maksimale blokkstørrelsen fra 1 megabyte til 750 kilobyte. Vil det være en hard eller mjuk splitting, forgreining av blokkida? Altså hard fork, soft fork. Og forklar hvorfor. Er det hard fork eller er det soft fork? Ja. Yes. Ja, det er innenfor den ringen. Ja. Det blir mindre sirkel, sant? Enn den opprinnelige. Det blir en innstramming av reglene. Men tenker ikke at de som da, la oss si det er mange som ikke da laster ned den nye programvaren. For de har da den der som grenser. De ser på blokken som kommer fra et visst tidspunkt, er alle mindre enn 750. Ja, men vi aksepterer jo det. Hvis det hadde vært større enn 1 megabyte, så måtte du jo ha forkasta dem. Så alle vil godkjenne dem, både de som oppgraderer og de som ikke oppgraderer. Derfor er det en soft fork. Og så er det spørsmålet om digitale signaturer og hash-funksjoner. Hva er offentlig nøkkelkryptografi? Her kan en jo òg skrive mye eller lite. Og spørsmålet er hvor mye politisk en skriver. Det som i hvert fall vi må få fram her, det er jo at det er kryptografi som innebærer bruk av 2 nøkler. Det er helt sentralt. En offentlig og en privat nøkkel. Så vi skriver litt om hvordan de 2 nøklene henger sammen. Altså at det du krypterer med den private nøkkelen, da kan du dekryptere med den offentlige. Selv om de nøklene er ulike, så har de denne egenskapen. Det er det viktigste i svaret på det spørsmålet. Det blir også kalt asymmetrisk kryptering, fordi nøkkelen du krypterer med og den du dekrypterer, de er ikke like. Det er asymmetri. Og symmetrisk kryptering er jo da samme nøkkel både til kryptering og dekryptering.
Symmetrisk kryptering, det blir ikke brukt i bitcoin-systemet. Kun asymmetrisk eller offentlig nøkkel kryptografi. Dette er nok svar på det spørsmålet, men det er klart jeg kan jo skrive mer, men dette er på en måte det konsentrerte svaret. Hva er hovedforskjellen på offentlig nøkkelkryptografi og hash-funksjoner? Forslag? Vi kunne jo her sagt hva er forskjellen på vanlig kryptering og hash-funksjoner, men det er et spørsmål om offentlig nøkkelkryptografi. Hash-funksjonen, den er envegs. Du kan aldri gå tilbake, du kan aldri få finne ut det utgangspunktet i motsetning til offentlig nøkkel eller vanlig symmetrisk nøkkelkryptering. For da er det kryptering, dekryptering. Det er ingen dekryptering med hash-funksjoner, kun en veg. Det finnes i dør med smekklås. Har du da litt av døren, så ja, du har kanskje nøkkellommen. Det var et dårlig bilde. Nei, men da, la oss si at du ikke har nøkkellom, da er du kjempefyr inn at det er envegsfunksjon. Det er viktig, også viktig. Og den eneste, det er ingen måte å finne tilbake til utgangspunktet. Er det noen måte vi kan prøve å finne originalteksten eller input-verdien? Ja, det er jo det som heter brute force, altså rå makt. Så vil jeg si, prøv alle muligheter, alle mulige kombinasjoner, og se om du får et treff. Det er jo alltid en mulighet, det er sant? Det er jo alltid en mulighet innenfor kryptografi, det er også en mulighet innenfor hash-funksjoner. Så prøv alle muligheter, se om du får et treff. Men det finnes ingen nøkkel som kan låse opp en hash-verdi. Og den siste i spørsmål 3. Forklar hvorfor en bitcoin-transaksjon kan sendes på et åpent og usikret nett uten problem. Hva sier i motsetning til en nettbank-transaksjon? Eller, ja. Kreditkorttransaksjon. Nei, det er ingenting. Nei, det er ingenting her som er det er ingenting her som er hemmelig, fordi nei, det er viktig. Men la oss si at du var en superprogrammerer, og så snappet du opp en bitcoin-transaksjon. Kunne du da ha gjort noen modifisering der, og så for eksempel forandre mottakeradressen til deg? Du kan jo tenke deg den type. Men hvorfor vil ikke det gå? Fordi da kunne du, det vil jo være en mulighet for et slikt angrep på nettet. Det må du i grunn ta høyde for. Det er en ting som du sa, det er ikke noe hemmelig som blir overført. Det er bare fra-adresser, det er 10 adresser, og så er det antall bitcoin, eller antall satoshi egentlig da. Da kan hvem som helst få vite, det er ingenting hemmelig her. Men, ja, det ligger i den digitale signaturen. Fordi den digitale signaturen, den er også en hash, og der du krypterer da en hash av transaksjonen med den private nøkkelen din. Og hvis noen gjør en forandring i mottakeradresse og antall satoshi, så vil ikke den hashen stemme lenger. Digitale signaturen vil ikke stemme lenger. Sier meg en gang at det her er noen som har prøvd å tukle med. Så den digitale signaturen sikrer at dette ikke kan forandres underveis.
Derfor, men òg viktig, som du sier, altså, det er ingenting hemmelig i en slik transaksjon. Ingenting hemmelig, men han kan heller ikke endres. Ja. Ikke hemmelig eller sensitiv informasjon. Og innholdet kan ikke endres på grunn av den digitale signaturen. Så infrastruktur, arkitektur. Hvorfor trenger ikke lukka eller kontrollert blokkjede egen valuta? Noen som har forslag? Nei, ikke på den måten som i bitcoin. Du har ingen du skal på en måte belønne eller lønne. De som gjør kontrollarbeidet i kontrollert eller lukka blokkjede, de er utpekte på forhånd. La oss si at det var oss seks da, som vi ble enige om nå lager vi vår et eller annet i blokkjede. Og så er det bare oss seks som kan validere og lagre. Og så stoler vi på hverandre. Da har ikke vi bruk for en egen belønnings mekanisme. De som lagrer det er utpekt på forhånd, for det er en del av de som står bak det hele. De trenger ikke å bli betalt det. De jobber jo da for seg selv, egentlig. Facebook sin Libra-valuta, hvis han nå noen gang blir realisert, den vil jo fungere på den måten. Men hvorfor har de en... Men de har jo valuta. Det er kontrollert blokkjede likevel av valuta. Den valutaen er ikke på grunn av gravere eller de som skal lagre blokken. Altså, Facebook sitt Libra-prosjekt, der er det jo valuta som er hele poenget. De vil lage en Facebook-valuta. Men ja. Den er litt vanskelig den der. Men Facebook er jo et eksempel på der du har en lukka blokkjede når den eventuelt blir realisert. Du har en lukka blokkjede, og likevel så er det jo en valuta der. Men den valutaen er jo ikke, den blir jo ikke brukt slik som i bitcoin. Den blir ikke brukt til å belønne noen. Det er bare en slags digital, det er bare digitale penger som Facebook på sett og vis kontrollerer. Men de som da gjør den lagringsjobben, de får ikke betalt til Libra. De gjør det uten å få betalt. De får betalt på en annen måte. Så har vi vel, dette må være feil, dette har vi svart på. Den der også. Var det bare en? Ja. Ja. Økonomi og valuta. Drøft hvor velegnet bitcoin er som betalingsmiddel. Det er jo litt åpnere, eller ganske åpen oppgave. Ja. Ja, det er sant. Betalingsmiddel er jo da bare en av, nå må vi se på hva er pengene sin funksjon generelt sett. Det er et byttemiddel, men egentlig da et betalingsmiddel for varer og tjeneste. Og det er egentlig det vi spør om her. Og ikke de andre funksjonene til penger. De andre funksjonene er jo da verdioppbevaring og målestokk. Nei, det er jo den første året. Ja. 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 Det er det. Og da er det spørsmål, hvor velegnet er bitcoin til akkurat den delen? Ja. Var ikke det der vi svarte tja da? Vi hadde jo de tre
hovedfunksjonene til penger. Og så så vi på bitcoin som penger. Og på den første så byttemiddel eller betalingsmiddel, så svarte vi vel et klart og rungende tja. Altså, bitcoin kan brukes til å betale for varer og tjenester. Det blir brukt til å betale for varer og tjenester, men ikke i stor grad. Det er ikke mange som aksepterer bitcoin. Du får problemer, i hvert fall her i landet, hvis du skal klare deg med bitcoin. Så det er begrenset hvor velegnet det er. Men vi kan ikke helt avskrive det heller. Det er jo de tingene som de bør drøfte her da. Da må du også se på hva er fordelen med bitcoin, hva er ulempen. Veger de opp mot hverandre. Kanskje og helst da, for å få full score her, så bør du også nevne det her lag 2. Altså disse betalingene som da blir løftet bort fra blokkje og Lightning Network. Så vil bøte på en del av problemet. Jeg ser dette med kapasitet da. Så hvis de nevner alle ting, så har de svart godt på det åpne spørsmålet. Men det er rett som du sier at det er ikke penger generelt vi spør etter. Det er bitcoin som betalingsmiddel. Så da er bare en av tre hovedfunksjoner. Er det noen stikkord? Det kan være mer her også. Dette med allment akseptert, brukervennlig, innlands, utenlands. Kurssvingninger, klart kommer inn. Finalitet, hva betyr det da? Fint ord for. Altså, la oss si endelig oppgjør da. For å snakke forståelig norsk. En bitcoinbetaling er endelig i motsetning til en kredittkortbetaling. En kredittkortbetaling, den kan protesteres på. Du kan si at jeg var ikke i Spania på den. Da kan jeg jo bevise den på denne her. Noen har brukt kreditkortopplysningene mine i en annen plass. Eller kjøpt varer som du er helt ukjent for deg. Så den kan jo omgjøres. En bitcoin-betaling kan aldri omgjøres. Hvis du har gjort en feil der, så er det avhengig av at den motsatte betalingen blir gjort. Ja. Hva det er. Ja, det er også et viktig moment. Hva er sensurfri penger da? Ja, hva er sensurerte penger da? Spør Iran da, eller spør folk i Iran eller Venezuela eller ja, mange plasser. Altså, USA har lagt ned forbud mot å betale til iranske banker. Det er jo egentlig overføring til iranere generelt. Det er ikke sensurfrie penger. Altså at myndigheten kan sette begrensninger på hvem skal få motta penger. Og dagens internasjonale betalingssystem, overføringssystem, og for så vidt innenlands også, det gir myndigheten makt til å stoppe uønskede betalinger. Ja, det er det. Sensurfri penger, pengene kan ikke stoppes, eller overføringer kan ikke stoppes. Altså, overføringer av bitcoin kan ikke stoppes, men du kan selvsagt gjøre det vanskelig å veksle om. Så var det et spørsmål om inflasjon i bitcoin i 2020. Dette har vi også reknet, det er vel nesten det samme som vi reknet på tidligere. För att det här måste vi också ta med oss ny bitcoin i 2019. Efter den formeln där 12,5 ny bitcoin kvart tionde minut. Alltså då blir det 6 gånger 12,5 i timmen. Gånger 24 timmar, gånger 365 dagar. Och så mycket. Då har du behållningen av bitcoin per 1.1.2020. Og i 2020 så må du rekne med to ulike satser. 12,5 første halvår, 6,25 andre halvår. Og da skal du komme frem til 492.750 nye bitcoin. Og legger du dette sammen,
tar utgangspunkt i bitcoin-beholdningen per 1.1.2020, så skal du komme fram til 2,72% inflasjon. Du får mye stopper, tek med resten. Kan vi begynne at hva er forskjellen på hovedforskjellen på børs og vekslingstjeneste? Korrekt. Børsen er møteplass for mellom kjøper og selger. Du handler ikke med børsen. Børsen lager en handelsplass. Men i tradisjonell vekslingstjeneste, den handler du med. Så er det vekslingstjenester som er enten kjøper eller selger. Stemmer. Hva er arbitrasje? I heimeeksamen så er dette er dumme, dårlige spørsmål. Sant? Fordi dette er jo lett å slå opp, sant? Så finner du svar på. Ja, det er nesten at det kan være utrolig dårlig. Ja, nettopp. Du kan jo vikle deg inn i uforståelige svar da. Det er jo sant. Men du skal prøve å unngå den type spørsmål. Men arbitrasje, det er jo utnyttet av kursforskjeller. Og det er en type handel med null risiko. Altså hvis det er arbitrasjemuligheter, så er det alltid muligheter til å tjene penger. På en måte er det en bombesikker handel da. Ja, rett og slett. Ja, kjøper en plass, ser en annen plass. Utnytter da kursforskjeller på ulike børser. Her er jo hastighet vil jo være viktig her da. Fordi kurser forandrer seg voldsomt fort. Så, når jeg sier at det er jo definert som en handel med null risiko. Men gitt at du klarer å utnytte kursforskjellene, det er jo ikke sikkert at du er rask nok til å klare det. Ja, det er en handel med garantert positiv avkastning, så sant du klarer å utnytte det. Og så var det en rekken oppgave her. Arbitrasje. Her har jeg jo... Jeg har jo lagt i enda en... Her er det fire ulike valutaer inne da. Gjort det litt mer komplisert. Hobbert fri. Fordi dette blir jo nødvendig komplisert, tenker jeg. Fordi... Men framgangsmåten her da, ja, kom svaret med en gang. Ja, det var tenken at det... Her er det jo viktig rekkefølge da. Vi starter med 1 million norske kroner. Vi går via amerikanske dollar. Via det til Ether. Så til Litecoin. Så til Bitcoin. Så til amerikanske dollar, og så til norske kroner. Og ikke Litecoin, for eksempel. Ja. Da. Ja. Nei, det er sant. Du må nesten bare prøve det frem, og jeg gjorde det også. Da ender jeg jo på minus, da. Og da er det på en måte ikke det, er, det er ikke det innenfor. Du gjør ikke det kan du. Da må du, når du sier at den ikke fører frem, så må du da ta den andre vegen. Nei, ja, nei, jeg kan,
Det skal godt gjøres, da. I dette tilfellet, så. Men poenget her er jo, men som du sier, altså, du kan på en måte ikke vite helt. Det er ikke noe eksakt framgangsmåte. Du må nesten prøve det fram her. Den ene gir positivt, den andre gir negativt resultat. Og da gjør det positive som er svaret her. Da. Fordi arbitrasje er nettopp definisjonen på arbitrasje er en handel som gir garantert overskudd. Hvis ikke, så gjennomfører ikke du handelen. Og til slutt så kommer de ut med ca. 25 000. I hvert fall det som skal være svaret. Men jeg blander ikke inn fire valuta neste gang. Så hvis de får en oppgave, så blir det tre valuta. Og da blir det triangulering, som det heter. Det var arbeidskravet. Men jeg skal gå gjennom alle svarene og så kommentere hver enkelt av dere. Så når jeg sier at skrive kort og konsist, noen spørsmål, liksom det der med hvor godt egnet er bitcoin som betalingsmiddel, den type spørsmål, da må du jo skrive litt, sant? Det er ikke nok med én setning. For det er mange moment du må. Nei, bitcoin som betalingsmiddel. Ja. Jo. Det er et godt tips. Jo. Jeg skal skrive 'drøft'. Da vet jeg med en gang at ok, her må jeg spisse blyanten og bare sette i gang og skrive. Ja. Noen får jo litt sperre når de sier 'drøft' og tenker 'å, herregud, nå må jeg skrive to sider'. Sant. Nei, men det er viktig poeng du er inne på der, sant? At jeg må være presis i spørsmålsstillingen, sant? At de vet hva de skal svare på. Er det forventa at de skal svare litt lenger? Nei, ikke hvis. Nei, sant. Den første, jeg tror det var den første, ja, hva var den viktigste, den store spørsmålsstillingen var, hva var den store innovasjonen i bitcoin? Hvis du da skriver i halve sida og ingenting du er innom det der med fjerning av mellomledd òg, men det kommer i lag med masse annet, og du har ikke framheva det, da vil jeg si at da må jeg trekke, fordi du må trekke fram det du mener er den viktigste, den store innovasjonen. Ja. Det er jo bra, da. Kan argumentere for hvorfor det er slik. Nei, så jeg vet ikke om jeg har noe klart svar på det, men når spørsmålsstillingen er slik at du skal trekke fram det viktigste, eller den store, da må du gjøre det. Selv om du òg nevner andre ting. Det må være klart ifra svaret at dette er den viktige saken. Ja, hvis de går med på det, de som bestemmer det her, da. Men det er jo et klagesystem, dette kjenner de vel fra andre fag. Intern klagesensor og ekstern klagesensor. Nei, det kan ikke være meg. Men det ser ut som jeg blir aleine på sensureringen. Sist snakka vi om forgreininger. Bare ta kort, vi får prøve å gå fort gjennom det nå. Hard, soft. Kanskje var det sirklene mer illustrerende. Og særlig den der oppgaven med 1 megabyte utgangspunkt. Du strammer inn til 750. Altså, du er fortsatt innenfor det samme rommet som du starta med. Ikke noe nytt her. Det er bare at det er den der. De som oppgraderer, de vil ikke godkjenne det som ligger her ute. Det høres intuitivt, så høres det feil ut, sant? Innstramming.
Hard work. Men det er ikke slik. Det er omvendt. Innstramming, soft work. Utviding av grensene, nye regler. Da får vi en hard work. Da utvider du mulighetsrommet her. Og det som faller utenfor, da vil jo da tidligere nå, da vil ikke godkjenne det der. Ja. Bitcoin-blokkstørrelsen ble økt til 2 megabyte 2 år siden. Da var de fleste imot. De fleste fullnode fortsetter med 1 megabyte. Aksepterte ikke den der. Oppgraderte ikke. Forandret ikke programvaren. Da ble det en ny Bitcoin-variant. Det heter Bitcoin Cash. Og det har vært mange slike. Vi så jo på noen av dem, vi gikk gjennom lista. Vi identifiserte vel 5 ulike Bitcoin-varianter blant de 100 første valutaene. Bitcoin Core, som nå heter den hoved-Bitcoin, Bitcoin Cash, Bitcoin SV, står for Satoshi's Vision, Bitcoin Gold, Bitcoin Diamond, finns det. Mange flere råd, men de er ubetydelige egentlig, de fleste av dem. Den er viktig, og så var den der restaurant-sammenligningen. Vegetarrestauranten, så da forandret til vegan, softpork, elde, inkluderer kjøtt, går over til kjøttmeny. Det er en hard fork. Og så er det jo det forvirrende på den måten at du får en felles historikk her når du har en hard fork. Herifra bakover så vil det være akkurat samme blokkida. Og hadde du bitcoin før den forgreiningen, da hadde du plutselig to typer bitcoin. For å ta deg eksempelet med bitcoin cash da. Det skjedde 1. august 2017. Hvis du hadde en bitcoin fra før, så fikk du plutselig to bitcoin. Du fikk en bitcoin core, og du fikk en bitcoin cash. Og så er det viktig, når slike ting skjer, det kan være ulike grunner til at det skjer. Av og til skjer det på grunn av uenighet i miljøet. Uenighet om vegen videre. Og det kan være det mer som religionskriger, det kan være, da kan frontene være harde, steile. Og da hender det at de ikke bygger inn beskyttelse, slik at du som bruker risikerer å på en måte bruke, du skal egentlig bruke en bitcoin som har mye høyere verdi, og så risikerer du å bruke feil bitcoin. Du vet ikke helt hvorfor en. Dina har plutselig fått to sider, og du vet ikke helt hvorfor det er det du bruker. Det heter replay, den angrepsmåten, eller den som beskytter mot den type feilbruk, det heter replay protection. De kan bare notere det. Jeg tror ikke jeg skal spørre om det, men det er viktig at når slik skjer, at det blir bygd inn noen sikkerhetsmekanismer for å hindre at brukeren gjør feil. Det er lett å gjøre feil her. Men de husker også hva er det beste rådet når noe slik skjer. Sitt i ro. Sitt i ro i båten. Gjør så Erna Solberg. Jo, da hun hele regjeringstiden. Sitt i ro. Så går det kanskje over. Det er viktig her i hvert fall. Her er en illustrasjon av en del bitcoin-forgreininger. Her ser de. Ganske mange da. Det er bare en liten del av det da. Men her er det også. Vi ser også at de aller fleste har jo da skjedd i de senere årene. De siste 2-3 årene.
Her er originalen. Her er en ganske tidlig forgreining. Denne skjedde òg etter uenighet om blokkstørrelse. Blokkstørrelse har vært en gjenganger i bitcoin-miljøet. Masse diskusjon. Og det er denne her kapasitetsproblemet, sant? Trikanten, trilemmaet. Og mange som ønsker å øke kapasiteten, og som da er villige til å kompromisse på sikkerhet, desentralisering. Vi har vært inne på CoinMarketCap, som kanskje den vanligste oversikten over kryptovaluta. Dette er bare et par dager siden. Da var det 4781 ulike kryptovaluta. Det vokser jo bare stadig, da, men den er viktig. Bitcoin, altså den som da hovedbitcoin, utgjør ca. 2/3 av hele verdien, alle kryptovaluta. Den prosenten, den har variert, da. Han var, for en del år siden, så var jo den over 90. Så kom det mange altcoins, mange alternative valuta. Og på et tidspunkt i 2017 så var den nye i nesten 30%. Altså bitcoin var bare 30% av hele universet, hele krypto-universet. Så har bitcoin-dominansen økt jevnt de to siste årene. Det ligger nå på 2/3, men rundt 70 pluss minus. Det er da market capitalization. Markedsverdi. Og vi snakket litt om hvordan den blir regnet ut, da. Ja, dette er de som er listet opp på CoinMarketCap. Men i tillegg, altså, vi skal gå nærmere inn på Ethereum neste gang. Fordi Ethereum er en annen viktig blokkjede i tillegg til bitcoin. Det er sikkert mange som vil være uenige her, sant? Men jeg tenker at bitcoin er klart den viktigste. Det er ingen diskusjon, det er ingen tvil om det. Men Ethereum er òg en viktig blokkjede, for den har en del egenskaper som er ulike bitcoin. Derfor skal vi se litt nærmere på den. Den er brukt blant annet til å lage nye kryptovaluta, dette er token. Så det finnes over 100 000 ulike token, egentlig ulike kryptovaluta. Ja, på sett og vis er det da. Ja, der ble det tokenbegripet. Ja, hva er token? Altså, ordet, begrepet token, det er jo det er et eller annet som symboliserer en reell eller fysisk ting, da. Det er en token. Det er på en måte en slags, hvordan kan man kalle det på norsk? Det kan være et slags symbol, da. Du kan ha et token som for eksempel representerer 1 gram gull. For å ta et eksempel. Slik sett, du kan ha et token som representerer en aksje i Equinor. Ja. Token kan jo være på en måte alt mulig, da, men det er en abstrakt representasjon av noe reelt. Ja, på mange måter kan du si det. Sant? Hva er valuta, hva er token her? Det er vanskelig å skille det. Men det jeg tenkte, hvis de nå går inn på CoinMarketCap, den tjeneste,
tenker vi en kjapp oversikt her. Da må de liste hele. Skal vi se, hvis vi går tilbake. Hvis de klikker på 'view all', så får de hele lista. Alle, ja, 3000-4000. Og så teller de opp kjapt. Hvor mange er det som har en markedsverdi på mer enn 1 milliard dollar? 100 til 1 milliard, 10 til 100, mindre enn 10 og ukjent markedsverdi. Men ta en kjapp Bare se på lista og bare se hvor mange er det i hver gruppe. Kjente de oppgaven? Inn på CoinMarketCap, den tjenesten. Og så teller de opp hvor mange er det som har en verdi på mer enn 1 milliard amerikanske dollar. Kan ta gå inn på Kan vi se på dette i lag? Ja, var ikke det over 1 milliard? Ikke? Over 1 milliard dollar, ja. Hvor mange er det i den gruppa? Det er kolonnen market cap vi må se på. Den der. Tretten, ja. Det var det siste vi så. Det er 13 som oppfyller det kravet. 13 kryptovaluta med verdi mer enn 1 milliard dollar. I norske kroner så blir det da rundt 9 milliarder norske kroner. Så den neste gruppa var 100 til 100 til, ja, 100 til 1 milliard. Så kommer vi ned til deg, er den siste på den lista. 52 minus 13. Bra. 39. Vi har 39 kryptovaluta som er mellom 100 millioner og 1 milliard amerikanske dollar i verdi. Og så var det mellom 10 og 100 millioner. Vi er nye på 312. 312 valuta som har mer enn 10 millioner amerikanske dollar i verdi. 312 minus 39, da. Så blir det mindre og mindre verdt her så lenge vi kommer. Og så kommer vi til punkt der det står bare et spørsmålstegn. Vi kommer til 2024. Så er det uklart. Vi har ikke nok å bli 2023. Halvparten av de kryptovalutaene som er lista her, de vet vi i grunnen ingenting om. Vet ikke hvor mye som er i sirkulasjon. Vi vet egentlig ikke helt verdien. Ja, de er jo notert med en verdi her, men vi vet ikke antallet. Nei, hvorfor finnes de det?
Altså, hvem som helst kan jo lage sin egen kryptovaluta. Vi kan jo gjøre det, vi òg. Det er jo nesten så enkelt. Det er klart, de får en kurve her som er De har hørt om, har de hørt om long tail, lange halen? Det er et kjent internettbegrep og fenomen. Det betyr at du har noen få med høy verdi, stor omsetning, mange, altså mange brukere, alt etter hvor du melder. Og så går det raskt ned, og så får du en lang hale borte ved her. Nærmest null. Kjempelange. Men, og det er det som også heter like, power distribution. Altså ganske få med stor verdi, og så synker det raskt. Og så har du en lang, lang utflating. Det er da the long tail. Det er en ganske typisk det finner du i mange mange internettsammenhenger, mange internettjenester. Og du finner det òg i kryptovaluta. Men hvordan kan vi med alle disse her, da? Har vi bruk for 4000 kryptovaluta? Nei. Hvor mange har vi bruk for, da? Tre. Vi kan jo bestemme at vi skal ikke ha mer enn tre, men nei, men i og med at det er jo ingen som, som bestemmer hvor mange det skal være, sant? Det er jo en ting som spør, ja, hvor mange apper trenger vi på mobilen da? Enn de du har? Nei, sant? Hvis ikke de er noterte på i vekslingstjenester, så blir det jo ja, på mange måter nytteløst. Du har jo ingen Det er helt umulig å få nesten umulig å få handel i det, da. Så da kan du si. Men vekslingstjenestene, de utvider jo stadig vekk. De tar opp nye kryptovaluta. Og hvorfor gjør de det? De tjener jo på alt de kan De har jo en margin der på hver handel. Så til flere kryptovaluta, til bedre, til mer handel blir det. De har jo en egeninteresse å inkludere så mange som mulig. Så det er jo Det finnes jo vekslingstjenester med flere hundre ulike kryptovaluta. Men det er jo ingen som har alle disse her, da. Det er det jo absolutt ikke. Men at de har over 100, ja. Så, men likevel så kan vi jo Det store spørsmålet er hvor mange av disse vil overleve, da, hvis du ser noen av dem framover. At da er det kanskje, la oss si, topp 10, topp 20, topp 15. Kanskje ikke så mange heller, for du må virkelig lure på hva er det de tilbyr da, disse her, så da bitcoin og eventuelt Ethereum ikke har? Hvis ikke de tilbyr noe genuint nytt, så er det vanskelig å se for seg at de skal ha noe særlig framtid. Det er det store spørsmålet, da. Samtidig er det vanskelig å svare på. Per i dag så vokser antallet. Jeg vil jo bli overraska hvis det fortsetter, at det ikke blir en avskalling her. Det virker merkelig. Jeg mener at Eller jeg tror jo at flertallet her ikke har livets rett. Men det hjelper jo ikke hva jeg tror, da. Så var det en lang liste. Tilbake til eksempelet vårt. Vi hadde 13 her. Vi hadde 39 der, og så økte det på. Også ikke helt det, men typisk slik power distribution. Jeg vet ikke hva det er på norsk, forresten. Kraftdistribusjon. Nei, det høres ikke rett ut. Dette er da market cap. De andre
opplysningene på denne tjenesten. Og det er jo vekslingskursen. Dette ser de gammelt. Dette er vi fra i fjor. 6000. Og nå er han på 8-20. Ja. Dette er gamle tall. Ett år gamle. Vekslingskursen, volumet, altså hvor mye, hva er verdien på det som handler siste 24 timer? Hvor mange mynter er det i sirkulasjon? Altså da kursendring siste 24 timer. Altså en graf i siste vika. Her kan vi også, på denne CoinMarketCap, så kan vi også finne kursene helt tilbake til april 2013. Da kan det være nyttig i mange tilfeller. Det er flere ting vi kan finne ut her. Vi har også en oversikt over vekslingstjeneste. Ja. Det er fort å se seg blind på kurs og markedsverdi. Men det er kanskje enda viktigere å se på handelsvolumet. Det er mange av disse tjenestene som har et ganske liten omsetning, lite volum. Få brukere, lite likviditet, liten aktivitet. Da kan en begynne å lure. Norske kurser, det finnes et par tre vekslingstjenester i Norge, ikke mer. Bitmynt er den eldste. Bitmynt.no. Sturle i Florø, det driver han. Han har løpende oversikt over kjøp- og salgskurs. Forskjellen på kjøp og salg er jo hans betjenester. Han kjøper og selger bitcoin. Han handler bare med bitcoin. Grand old man i bitcoin i Norge. En av de første som begynte med bitcoin. Han driver vekslingstjenester siden 2013. Han gikk i sak mot Nordea i fjor fordi han fikk ikke bankkonto til. Han ville opprette Bitmynt AS, og for å opprette et aksjeselskap så må du ha bankkonto. Så egentlig er det bankene som har en slags veto når det gjelder opprettelse av aksjeselskap. Derfor er dette også ganske strengt regulert. Så bankene, de kan ikke nekte noen bankkonto med mindre. Det er noen unntak da. Overhengende fare for hvitvasking, terror, finansiering, at du kjenner disse her. Bare i slike tilfeller kan de nekta. Og det var da tingretten slo fast at Nordea hadde rett til å nekta Bitmynt bankkonto. Han har anket den til lagmannsretten, men samtidig så fikk han innvilget bankkonto i Sparebanken Sogn og Fjordane. Så jeg vet ikke helt hvor det går med om han likevel vil kjøre den saken videre. Det er jo en viktig prinsipiell sak. På en måte var overraskende at Nordea fikk medhold. Bortsett fra at her er det jo David mot Goliat. Akkurat hvis du ser på det styrkeforholdet, så er det kanskje ikke så uventet. Men når du ser på saken, så må jeg si likevel at det er litt overraskende. At, jeg var ekspertvittne i den saken. Det var jo interessant i seg selv. Så jo fort at dommeren hadde jo ikke snøring. Nei, han ville opprette AS. Han hadde bare et enkeltmannsforetak. Og så ville han opprette et AS. Da må du ha en bankkonto til den bedriften. Og han prøvde i mange banker, men han prøvde i Nordea blant annet. Og det avslo. Og så gikk han til sak mot det. Det var for lite kontroll, det var for stor fare for kriminell
at det kriminelle handler jo om altså, hvitvasking og penger og ja, det er tradisjonelle argumenter. Da. At bitcoin bare blir brukt av kriminelle og ja, i det. Interessant sak. Så han da tappte i tingretten. Ulike måter kryptovaluta blir tilført og kommer til verden på. Vi vet med bitcoin så er det graveprosessen. Minerne finner svar på hash-problemet. Får lagret transaksjoner i nye blokker. Får 12,5, akkurat nå, 12,5 nye bitcoin. Det er den måten bitcoin blir distribuert på. Helt siden starten. Og det er en modell som sikrer tilfeldig fordeling. Du kan si tilfeldig, ja, du må jo delta i graveprosessen da, men alle som deltar i graveprosessen, de har på en måte samme sjanser til å få nye bitcoin. Så det er en tilfeldig fordeling. Selvsagt, jo mer ressurser du eier, jo større er sjansen din. Om det er et lotteri. Men likevel er det tilfeldig. Så graveprosessen det er en måte å tilføre ny valuta. Mange kryptovaluta de starter med, ja, de sier bare at okay, vi lager en ny kryptovaluta, og så har vi da, vi starter med 1 milliard av dem. Så kan jeg bare gjøre sånn, jeg kan bare sette antallet. Det har alltid vært sett på så ikke helt bra, for hvem er altså da eier de? Den valutaen i utgangspunktet. Det er vel de som står bak da. Og da kan en alltid begynne å lure på hva interesse har de. Hva... Det er ingen tilfeldig utdeling eller fordeling. Det er en konsentrert valutaen er konsentrert på noen få hender. Tvilsom modell. Det heter pre-mined på kryptospråket. Vi har en hybridmodell der noe er startet ut med en viss sum, og så fortsetter de med nye mynter gjennom en grave mining-prosess. Ethereum er av den typen. De starter ut med et visst antall ether, så det er valutaen i Ethereum. Men fortsatt så blir det, på samme måte som i Bitcoin, så blir det utvunnet. Nye eter, eller nye eter blir tildelt for hver ny blokk i Ethereum. Dash, en annen valuta til samme prinsipp. I det senere tid så er det som heter luftslepp, altså airdrop, ofte mer vanlig. Og det er slik som navnet til seg er, da slipper du på en måte myntene fra stor høgde. Altså, du tildeler, du deler bare ut gratis. Til de som måtte være interesserte. Hvis du lager en ny valuta, så sier du til, så annonserer du på internett, de som da laster ned i lommebok, spesielt for den valutaen, de får tildelt så og så mye. Det er for å slippe under en del kritiske spørsmål fra reguleringsmyndigheten. Reguleringsmyndigheten er heller ikke glad i den modellen der, og jeg går etter en del av de valutaene. Så dette er for å slippe under vanskelige spørsmål i reguleringen. Så strør de ut gratis utdeling. Så har du spesialtilfeller der du får ny valuta på grunn av en hard forgreining som vi har sett på. Vi fikk Bitcoin Cash, som plutselig oppstår ved forgreiningen. Da var på sett og vis antall bitcoin var på sett og vis fordoblet i, akkurat i den prosessen. Alle gamle bitcoin var automatisk og til bitcoin cash. Og slik er det med alle andre forgreininger av bitcoin og andre kryptovaluta. Så det er en annen måte å... Og da er det jo tidligere, de opprinnelige eierne som da
for de nye myntene òg. Ja, vi må se mer på den markedsverdien. Market capitalization. Er det en god definisjonen er jo antall eininger, altså antall bitcoin, antall ether, gange vekslingskurs. Det er det som da er market cap. Og spørsmålet er det et godt mål på verdien av en valuta? Ja, når jeg spør det slik, så er jo svaret opplagt. Det er nei. Det er mulig at jeg har nevnt eksempelet før, men la oss si at jeg lager en ny valuta. Jeg kaller den Sveincoin. Det er lett, så bare det. Og så bestemmer jeg at det skal være 1 milliard av de myntene. Så jeg legger en til deg, Ingvild, for 1 krona. Plutselig så er jeg inne på CoinMarketCap med en verdi på 1 milliard. Smart. Så lett er det å på en måte lure systemet da. Samt de sier at dette her er jo, ja, jeg har laget 1 milliard mynter. Jeg har beviselig selgt en til deg for 1 krona. Da er verdien av, samlet verdi er 1 milliard. Hadde jeg selgt den for 10 kroner, så hadde faktisk verdien vært 10 milliarder. Det er opplagt at noe er feil her, eller det er noe som ikke henger på greit her. Problemet er at å rekne til markedsverdi uten å ta hensyn til likviditet, eller altså omsetningsvolum, hvor mye blir handlet i den valutaen. Altså, her er en transaksjon som da definerer hele verdien. Det må jo måtte være feil. Men slik er jo slik er systemet i dag. Men det er noen som sitter på ja, jeg kan selge en av myntene mine for en 1 krona eller 1 dollar. Hva skjer hvis jeg prøver å selge 1000 eller 100 000? Da får jeg ikke sånn problem med en gang. Det handler om volum. Så handelsvolum er en god pekepinn på likviditet. Og da er det noen som har sett på, hvis de tar hensyn til volum her, ikke bare ser på kurs og antall mynter i sirkulasjon, så har de funnet ut at bitcoin-dominansen er, mer enn 90% av samtlige kryptovaluta, hvis du tar hensyn til volum, handelsvolum. Den reelle dominansen til bitcoin er nærmere 90% enn 66-67. Så når de ser på de tallene på CoinMarketCap, så er handelsvolum også viktig. Altså volum omsett de siste 24 timer. Ja, modeller for pengetilførsel. Dette er vel modeller for, ja, det er jo for så vidt pengetilførsel, men det er jo spørsmål her. Skal det være inflasjon? Er det en valuta som har inflasjon, eller er det en valuta med et endelig tak? Litt av problemet her, vi har jo reknet ut inflasjonen i bitcoin, men hvis vi ser bitcoin i et langt perspektiv, så er det jo ikke en inflatorisk, altså det er ikke en valuta med inflasjon, fordi det setter tak på hvor mange bitcoin det kan bli. Og selv om det er da i akkurat i øyeblikket inflasjon, så er det i det lange løp. Ikke inflasjon, det er heller det motsette, sant? Deflasjon. Altså at verdien er uka, i stedet for at den blir mindre og mindre. Bitcoin er da en annen type som har et tak på antall mynter, om du vil. Litecoin er en kopi av Bitcoin, bare at det er 4 ganger så mange høyt tak, ellers akkurat det samme.
Ethereum og mange andre har da òg en litt uavklart inflasjonsmodell. På øyeblikket så ser det ut som Ethereum har en 1-2% årlig inflasjon, men de har ikke bestemt endelig hvordan modellen skal være. Men noen kryptovaluta har lagt inn at det skal være litt inflasjon. Mer som de vanlige pengene våre. Der òg inflasjonsmålet er i øyeblikket 2%. Iallfall for norske kroner. Så det er ulike modeller. Noen har lagt inn inflasjon som en del av systemet, som en del av den monetære modellen. Andre, slik som bitcoin, har ikke gjort det. Altså, det er inflasjon i starten her, men i et langt perspektiv så er det det motsatte. Fordi det er et endelig tak på hvor mye det kan bli.